Historie hos Homer og Herodot, en historiefilosofi-forelesning av Andrew Thomas. Vi skal se litt på den store overgangen fra oldtida til antikken når det gjelder historieskriving. Og dette er en del av læreplanen fra oldtida, som sier at vi skal kunne reflektere over forbindelsen mellom tidsoppfatning og fortelling når det gjelder kronologi, erfaringsoverføring og menneskets eksistensielle søken. Men mer generelt så vil jeg gjerne komme til kjernen i denne overgangen fra myte til logikk, som er mye omtalt, og som skal ha foregått mellom oldtida og antikken. Fra myter og fram til på en måte filosofiens fødsel. Og her skal Homer være den som representerer mytene, og Herodot skal representere logikken i antikken. Først trenger vi å komme til kjernen i hvem disse to var. Homer er sure en myte. Det skal ha vært en blind poet som levde rundt 700-800 år før Kristus. Han ble til ettertidens autoritet om religion for de greske og romerske imperiene fram til kristendommen. Og han, i den forstand at han levde, eller hans skrifter, behandler i hvert fall et poetisk material som allerede fantes. Så vi trenger ikke å si så veldig mye om selve mennesket Homer, men det han skrev, nemlig Iliaden og Odysseen, det kan vi vise til når vi snakker om Homer. Herodot, derimot, var den verdens første historiker, eller det som han har et rykte for å være. Han var en reisende historiker. Han var gresk. Han dokumenterte den persiske krigen, og det var på en måte hele poenget med hans bok Historier. Ordet, greske ordet historia, betyr bare undersøkelser på en måte. Og han levde gjennom 400-tallet før Kristus. Han var nok så vidt født da de persiske krigene skjedde. Han var skeptisk til en god del, og han prøver så vidt han klarer å være religiøst nøytral gjennom sine historier. I hvert fall denne overgangen fra Homer til Herodot, med den overgang som går fra muntlighet til skriftlighet. Homer behandler et muntlig material, men Herodot skriver en bok, mye mer bevisst at han skriver en bok. Det er ikke noe sang, dette her. Mens Homer skriver dikt. Vi går fra guder til religion, eller religionens vitenskap. Homer er på en måte en del av sin verden. Og han forteller om gudene, mens Herodot forteller mye mer om skikk. Poesi. Homer skriver episke dikt. Disse her utrolig lange dikt. Som vi får flere av gjennom verdens litteraturhistorie. Mens Herodot er overhovedet ikke kjedelig, men det er i hvert fall prosa, det er ikke noe rytme eller rim involvert. Og vi skal gå fra myte til historie, det er det som er overgangen, men hva vi legger inn i de begrepene, det er ikke alltid godt å si. Men vi kan i hvert fall si at dette her handler om en selvbevissthet. Homer ser ikke ut til å ønske å skrive en historie om dette. Vi har guder som vandrer rundt omkring. Han er der for litteraturen, for historiens skyld. Mens Herodot ser ut til å ha ønske å komme til bunns i noe når han skriver. Det er det inntrykk jeg får som leser. Han diskuterer ting. Og han sier, dette er sagt, men det virker ikke sannsynlig for meg. Den typen setning får du aldri hos Homer. Bare sånn at vi er klare over hvem som sier hva. Homer skrev Iliaden, som handler om Achilles, mer spesifikt det Achilles gjorde under Troja-beleiringen. Stort sett hele filmen Troy. Troja er basert på Iliaden til Homer.
Odysseen er også skrevet av Homer, så det er de to bøkene som på en måte grunnlegger gresk religion. Spørsmålet er hvorfor ble de skrevet? De hadde en religiøs funksjon. Det er ikke tydelig ut fra tekstene at det var meningen at de skulle ha en religiøs funksjon. Noen av delene er rett og slett morsomme. Altså, noen av historiene er tydeligvis for underholdning, og de fantes. Jeg ville da sagt at Homer prøver å, eller den som skrev disse tingene ned, ville gjerne at det skulle huskes. Det er en tolkning, det er et vri på fortellingen som de ønsker å få. Så hele poenget er, altså hele spørsmålet hvorfor ble de skrevet, henger veldig tett sammen med hva lærer du deg fra disse fortellingene. Herodot derimot skriver om den persiske krigen. I Herodots levetid så blir Hellas til en verdensmakt. Og spørsmålet er, hvordan i all verden skjedde det? Ved begynnelsen av 400-tallet, som pussig nok skjer rundt 499, husk, så var Persia nesten ustoppelig. De bare ekspanderer og ekspanderer over hele verden. Og hvorfor møtte de en grense med Hellas? Det er det som er det store spørsmålet. Herodot lever med det spørsmålet. Og derfor skriver han en historisk undersøkelse til å svare spørsmålet. Og det er slik folk skriver historie. De skriver historie for å møte en nåværende politisk spørsmål. 410 så faller Roma til gotene. Augustin stiller spørsmål. Og hvorfor? Hvordan falt Roma til gotene? Og dermed skriver han om Guds by, som er i stor grad et historisk verk. Så Herodot har noe lignende. Han skriver masse detaljer. Noen ganger er det antropologi, noen ganger er det hortikultur. Hva slags dyr finnes i Egypt? Hva slags dyr finnes i Persia? Hva slags mennesker? Hva slags skikk? Hvem er hvem? Hvordan begynte dette? Hva er fortellingene som skrives om det? Forteller han liksom hele historien, det vil si at Persia angrep Hellas i første omgang fordi de drev bare med ekspansjon. Men så hadde grekerne gjort ham forbanna, både på maraton, men også ved å fornærme hans budbringere. Og derfor kom han tilbake med en enorm hær. Og hvorfor blir Xerxes av Persia slått? Jo, fordi grekerne var heldige. Og Herodot kommer opp ut med noen ting som de greske heltene kan beundres for, noen ting som de bare er heldige. Vi kommer helt sikkert til å snakke litt mer om dette, men slå opp i Store norske leksikon de aller viktigste slagmarkene, og du finner fort ut av det. I kronologisk rekkefølge så går det Maraton, Thermopylae, Salamis og Plataia. Og filmen 300 handler om Thermopylae, og den avslutter med Plataia. Salamis hopper den over, for en eller annen grunn. Salamis ble vunnet hovedsakelig av Aten, og ikke Sparta. Fordi det skjedde i båter, og Aten hadde båter, mens Sparta hadde en større land her. I hvert fall, det var det Herodot forteller oss om. Og selv om vi er veldig interessert i Herodot, så er vi ikke så utrolig interessert i hva han forteller oss om, men hvordan fortellingen foregår. Så hva er den store forskjellen mellom disse to? Vel, for det første så sier vi at Herodot skriver historie. Historie betyr, som jeg sa, undersøkelse. Og det vil si at han prøver å komme til bunns i noe. Han reiser rundt og han stiller spørsmål til ulike mennesker. Han undersøker en sak. Når han først har fått ett svar, så stiller han det svaret overfor andre. Han spør andre hva de syns om det svaret også. Det er ikke bare gjengivelse av svar på spørsmål.
Det er skepsis, og det er alternative forklaringer. For eksempel, han har hørt en myte om at området nord for det svarte havet, det vil si Ukraina, er full av fjær, slik man ikke kan se noe. Altså de som reiser dit ikke kan se ting for fjær. Og de sier liksom, ikke gå dit. Og Herodot bare antar at de som hadde reist dit, de var ikke særlig vant med snø, og det var det de på en måte beskrev det som. Vi trenger ikke å si at dette er særlig overbevisende. Poenget er at han er skeptisk til det folk sier. Han er på en måte Gregory House i antikken. Han sier at folk lyver, folk skjønner ikke det de prater om. Analyse av levninger. Han sier ikke, han tar det ikke for gitt at ting har skjedd. Han går og ser på det. For eksempel gravene til de 300 i Thermopylae. Han har gått og sett på de gravene og bekreftet hvem som døde hvor, og så videre. Og så tidsfester han ting. Altså, vi hadde en kalender. Det var utrolig vanskelig og skjørt å finne ut tidsbruk for, eller årene, å regne ut årene, fordi man pleide å gjøre det etter politikk, hvem som styrte i Aten, for eksempel, det året. Men poenget er at han tar den matematiske oppgaven og prøver å regne ut når folk levde. Han tar veldig generelle ting, for eksempel, liksom, var det før eller etter Darius, som kom like før Xerxes, for eksempel. Eller var det før eller etter Troja, for eksempel. Og han tar for gitt at Troja skjedde. Han virker å være rimelig sikker på når det skjedde, for eksempel. Og så en veldig viktig ferdighet som jeg håper også dere mestrer, eller har mestret allerede, er at han skiller mellom egen og andres ideer. Når han hører en egyptisk myte om at en egyptisk prest stjal Helen av Troja tilbake fra Paris, slik at Helen var i Egypt i hele tiden da Troja ble beleiret, så velger Herodot å tro på den utgaven, på den egyptiske utgaven av historien. Fordi det forklarer hvorfor Troja holdt ut med 10 år med beleiring uten å bare levere helen av Troja tilbake til sin rette mann. Som virker som en ganske åpenbar løsning for alle. Ok, få få en dama tilbake. Så for Herodot så virker ikke Troja-myten særlig realistisk. Så han da sier at her har vi en annen forklaring. Dette er ikke bare hans forklaring, det er forklaringen som han har hørt hos en annen. Så det er et godt skille. Ok, spørsmålet er, har vi gått fra mytos til logos med å gå fra Homer til Herodot? Homer til Herodot. Jeg er ikke veldig tatt med denne måten til å fremstille overgangen. For det første, hva var det som var så ulogisk med mytene? De prøver å fortelle oss noe, men også Herodot forteller oss om de samme fortellingene. Han forteller oss om Troja, og hvis Troja ikke skjedde, hva var det som var så ulogisk med Homers måte til å fortelle det? Hvorfor skal vi vektlegge sjanger så mye? Ok, Homer var underholdende, men er det ikke greit med underholdende historie? Dessuten så var mesteparten av Herodots nyvinninger allerede på plass. Vi har diskusjoner hos Homer om ulike forklaringer på ting. Vi hadde allerede en kalender, og kalenderen var religiøs til og med, så det var ikke slik at vi kom ut med en ureligiøs og logisk historisk driving. Og Homer var allerede nedskrevet, så vi hadde kommet oss bort fra muntlige fremstillinger. Det finnes litterære teknikker som skiller forfatteren fra ideene. Homer forteller oss gjenfortellinger. Han setter sine ord i andres munn. Det er en måte til å distansiere seg fra stoffet som ikke bare han er å si «Jeg hørte noen fortelle meg dette». Så det store bildet er mye mer sammensatt. Og det er vanlig i moderne historietenkning å si at jo, også alvorlig historieskriving har en sjanger og har sin egen agenda, så vi kan hverken stole på historieskriving eller myter. Herodot og andre logiske historikere skriver med god stil. Skal også de straffes for dette? Med andre ord, så vil jeg gjerne at vi skal kjenne til både Herodot og Homer.
Men jeg vil at vi skal lese Herodot med en god del skepsis. Akkurat sånn som vi leser Homer med en god del skepsis. Men jeg vil også at vi skal ta dem veldig for alvor. Og ikke bare stille spørsmålet, kanskje de lyver, men også, ok, hvis disse tingene som de sier, ikke, de sier skjedde, ikke skjedde, hva var det som faktisk skjedde som fikk dem til å skrive dette? Så ikke bare les dette som en beretning om noe annet, men les dette som en vitne. Hva må ha skjedd i denne personens liv for at de skal ha kommet ut med en så stor haug med løgn?